Ja. Ja. Mm. 10 sekunder. Ja. Her jeg sitter og teller ned, da, vet du, så skal jo ikke begynne før tida, så jeg venter til det skal bli 13:00. Velkommen hit til Litteraturhus Lillehammer på festivalens siste dag. Spesielt velkommen til Ketil Bjørnstad, selvsagt. Og jeg må bare si innledningsvis at den samtalen her, den har jeg gledet meg til i mange år. Ikke fordi at jeg har fått et oppdrag tidligere, men når jeg las første band i den serien her, 60-tallet, så tenkte jeg, her var mange ting det var artig og interessant å prate med Bjørnstad om. Og så har jeg tenkt at kanskje en gang får jeg spørsmål om å bokbaden for denne verket her. Og så fikk jeg det i år. Så, og nå er jo det femte bindet i produksjon, så jeg har også lest det femte bindet da, selv om ikke det har kommet i bokform enda. Navnet mitt er Magnhild Bruheim. Og som dere tar skjønner, så skal jeg leie den samtalen her med Ketil. Å presentere Ketil Bjørnstad, det er jo ikke akkurat fort gjort, for han har en veldig stor produksjon, og derfor så kommer jeg heller ikke til å gjøre det. Det er jo både musikalske verk og litterære verk. Men også, jeg går rett på de verka her. For noen år siden så gikk han i gang med det store prosjektet, nemlig å skrive om sitt eget liv og si eia samtid, tiår for tiår. Og nå har vi altså kommet fram til 20-tallet, eller 20-tallet, som Ketil Bjørnstad kaller det. Det er årene fra 2000 til 2009. Den kommer altså senere i høst, som jeg sa selv, men jeg har fått lov å tjuvlese den da. Men da vil jeg aller først gå på, jeg tenkte jeg skal gå litt gjennom tiårene, men aller først ideen til å skrive «Verden som var min», som den heter da. Flere tusen sier om ditt eget liv. Hvorfor var det viktig for deg å skrive om livet ditt og samtida? Det viktigste er å presisere at det er jo en dialog med verden. Altså det å skrive tusenvis av sider om mitt eget liv er ikke jeg i stand til å gjøre. Men hvis jeg putter et lite menneske inn i samtidens hendelser, så jeg en mulighet. Men du kan si at jeg fikk denne ideen egentlig da jeg skrev den boken som heter «Veien til Mozart», for jeg ble bedt om å skrive en Mozart-biografi av Gyllendal. Og så tenkte jeg, dette er jo svært og kanskje morsomt, men jeg liker egentlig aldri å skrive. Alt jeg har skrevet om levende mennesker er på bestilling. Jeg går alltid baklengs inn i de prosjektene, for jeg synes det er vanskelig. Og så begynte jeg å se på det, og så jeg at dette er jo vært gjort før. Det har vært skrevet fantastiske biografier om Mozart, så hvorfor skal jeg gjøre det? Så gikk jeg til forlag og så sa, hadde det vært mulig å sette meg selv mot Mozart, i og med at jeg har øvd på ham helt siden jeg var 5 år gammel, og sånn, og så sa Gyllendal nei, det var ikke interessant i det hele tatt, men så var jeg så heldig at jeg hadde moderforlaget mitt Aschehoug rett over plassen, så jeg kunne bare gå rett over Sestes plass inn til Aschehoug, og så spurte jeg Trygve Aaslund noe, og om dette var noe, ja, dette er veldig fint, sa Trygve da, og så bare gikk jeg i gang, og da turte jeg å skrive selvbiografisk direkte for første gang, og jeg tror jeg fikk ideen etter at mor og far døde i 2010 og 2011, for da de døde med akkurat faktisk 9 måneders mellomrom på dagen. Og jeg følte at hele den veggen av den minnebanken som de hadde representert også var borte, så jeg sørget ikke bare over tap av dem, men tap av mennesker jeg ikke lenger kunne spørre om viktige ting fra fortiden. Så hadde jeg selv passert 60 år, og så tenkte jeg at nå har jeg mindre fortid, mye mer fortid enn fremtid. Og da tenkte jeg at det kunne være en idé å gå tilbake, og den direkte inspirasjonen akkurat da, selv om jeg hadde lest Jæger og visste hvilken kraft det var i det selvbiografiske, det har jeg visst lenge. Men det var nok Stefan Zweig og Verna i går, som da ble gjenutgitt i pocket av Aschehoug rundt 2011-12, tror jeg. Og da jeg leste den, da tenkte jeg, du verden, hva den mannen klarer å si i en sånn form, hvor han samtidig, han tar jo hele keiserrikets fall og Første verdenskrig, frem til sitt eget selvmord nesten i 2. verdenskrig. Og den dialogen med verden og med seg selv, den har gjort enormt inntrykk. Mm. Og da tenkte du at det er
du också ville gå igång med ett likt projekt. Man säger ju inte sån när Sverige har gjort det så gör jag det. Det gör man ju inte. Det är ju ärbödighet men altså, de stora mästarna är ju där för att inspirera och det är ju med all möjlig ärbödighet att man går igång med något sånt men så tänkte jag att att jag skulle i alla fall prova att testa det ut och gå vidare på det jag gjorde med det å begynne å erindre, jeg vet ikke, mange av dere skriver sikkert dagbok, jeg har aldri gjort det, men jeg har alltid satt avtalene mine inn i en sånn syvende sans agenda, så jeg vet nøyaktig hvem jeg var sammen med den og den dagen, stort sett da. Og, og når man begynner å erindre, har du skrevet mye veldig selvbiografisk selv? Nei, ja. Litt. Ja. Men merker du også at at minnet minnet er der, ikke sant? Jeg gikk jo helt tilbake til at jeg hilste på Kirsten Flakstad i 1959. Og det hadde jeg som en sånn vagt minne, men så begynte jeg å tenke, hva var det egentlig som skjedde? Jo, det var jo det og det som skjedde. Jeg tok henne alt for hardt i hånden, slik at hun var jo gammel og revmatisk, og hun isnet til. Akkurat som det gjorde jo kronprinsesse Sonja en gang også, da jeg var på slott og skulle spille, så hadde far sagt til meg at gutten min, du må trykke hardt i hånden, du må alltid ha et fast håndtrykk. Fast håndtrykk, ja. Ikke sant? Så jeg kjørte jo den. Ja. Og da jeg begynte å skrive om de tingene der da, så levde den verdenen, plutselig var 60-tallet, det var faktisk 59, det så jeg startet litt før. Ja. Mm. Veldig levende igjen da. Men du, da hadde jo du også på en måte kommet i kategorien virkelighetslitteratur, som det har vært så mye diskutert og, omkring de siste årene. Altså virkelighetslitteratur har funnet seg alltid, men det har liksom vært en del blest omkring det. Så du tenker litt også på deg selv som virkelighetsforfatter nå, eller? Heldigvis så fantes ikke det begrepet da jeg skrev 60-tallet. Nei. Det kom jo for fullt med Vigdis Hjorth for 3 år siden. Mm. Så, og det er jeg glad for, at ikke det... Det hadde kanskje vært vanskeligere å begynne på dette med den bevisstheten. Du vet, et eller annet sted er det jo slik at det å ha en komplisert fortid, det skaper jo veldig ofte god litteratur. Jo verre fortiden er, jo bedre blir litteraturen. Mm. Det å ha en lykkelig barndom er det dummeste du kan ha hvis du skal bli en bra forfatter. Og jeg hadde en lykkelig barndom. Så jeg hadde andre spøkelser å kjempe med. Jeg tenkte jo stort sett at kanskje det går an å minnes med kjærlighet, sånn som Fellini sa i forbindelse med Amarcord-filmen. Og se, det finnes jo alltid fiendebilder, det finnes veldig mye negativt du kan skrive om selv om du har hatt en lykkelig barndom. Men så hadde jeg det, jeg hadde jo samme problemstilling som virkelighetslitteraturen har, og jeg er jo ikke nødvendigvis på mine kollegers sidebestandig der, for jeg synes ikke at kunsten går foran alt, jeg synes jo at det er veldig problematisk å bruke mennesker i romanform. Og det hadde jeg lyst til å si litt om, for det som slo meg når jeg las 60-tallet, var det at du tok hensyn til en del personer. Det tenkte jeg veldig på da, fordi at det tydeligvis at du hadde en slags personvern. Ja, det veldig sterkt for meg faktisk, ja, disse bøkene. Ja. Så noen skriver du om, og noen har du bare anonymisert, eller kaller dem med bokstaver og litt forskjellig. Ja, jeg anonymiserer veldig noen steder når jeg sier for eksempel at i denne boken heter han eller hun det. Ja. Da er det ikke sikkert at han er musiker eller, men maler, altså for å dekke veldig. Mm. Men så når det kommer til offentlige personer, så kan jeg ta i noen ganger. Og det mener jeg man har rett til, og det er vel slik at hvis du skal ta et oppgjør med noen, enten det er privat eller offentlig, så er jo den direkte romanen en veldig dårlig form. Den er på en måte altbestemmende, fullstendig kategorisk på den som skriver side. Så du har ikke sjans egentlig hvis det er plutselig, hvis det kommer en nidroman om meg, det er du kan godt tenkes, så har du veldig liten mulighet til å gå i dialog og forsvare deg. Skriver du et essay eller en kronikk i avisen, hvis du skal henge ut noen, så er det mye større åpent arena for den dialogen. Men altså, likevel så er det... Kan det være i tvil, hva skal du si, altså selv om personen gir samtykke, du kan bare skrive om med, og dette vet de, så kan det likevel være i tvil, for jeg skal sitere fra den siste boka, for nå har foreldrene dine, altså de er ikke døde i den binden som kommer nå, men de er syke, blir gamle, og du skriver det at, forråder jeg dem når jeg skriver dette, at du likevel er i tvil, på hva måte skal du skildre dem? Forråder jeg dem når jeg skriver dette, spør du? Mm. Jeg er veldig glad for at du finner akkurat den setningen, for den er helt sentral for meg. Og det er jo når jeg nærmer meg deres død, og jeg tenker på, har jeg rett til å gå inn i dødsleiene til to av de nærmeste personene i mitt liv?
da blir jo, og de døde nå, så blir jo valget, hva ville de tenkt, hadde jeg kunnet vise dem dette? Det blir på en måte målestokken. Og jeg vet jo at mor veldig ofte, og far også, de fulgte med på det jeg gjorde, og de hadde ingen redsler for å, jeg husker da, jeg skrev til musikken, hvor hovedpersonens mor dør allerede i åpningsscenen. Så leste mor, men så har jeg noen minner tilbake, og så sa mor plutselig til meg da han hadde lest boken, men kranglet vi så mye da, Ketil, så sa hun. Og så sa hun, herlighet, mor, det er, selv om de bor på Røa, det er jo ikke om deg og far. Så nei vel, sier hun da, sånn, litt sånn overbærende. Og jeg husker jo at far, som var veldig sånn, han var ingeniør, ikke sant, og skrev brev til daværende byråd, helsebyråd, eldrebyråd, Sylvi Listhaug og sånn, og klagde over sykehjemmene, og var veldig opptatt av å få oppmerksomhet over det. Og det er en del av hans dødsleie, som i de to siste bindene. Så da tenkte jeg, dette tar jeg sjansen på. Ja, for det er jo for å vise, det er jo, du viser jo at vi blir eldre og syke, og det er jo en del av livet. Men du, som forteller, du skiftet mellom å skrive jeg, han, Bjørnstad-gutten. Så jeg tenker, er det slik at du er friere når du skriver han, og mer selvbiografisk når du skriver jeg, eller er det tilfeldig? Bare variasjon? Det er av og til veldig bevisst, av og til intuitivt. Noen ganger så tenker jeg rent skjønnlitterært. Altså grunnen til at jeg kaller dette romaner, som er ganske viktig å understreke, er jo at det er et fortellerteknisk grep. Har du romanformen, har du også replikken. Det har du ikke så mye i fagprosaen. Du kan lage scener, du kan bygge opp en dramaturgi, og samtidig være ganske empirisk. Og så tenker jeg at det mest farlige for et så langt prosjekt som dette er skravlepresens, altså. Så gjør jeg det, så går jeg inn der, og så går jeg sånn. Så blir man fullstendig møkklei av seg selv, og leseren sikkert da enda mer lei av forfatteren. Så det handler også om å gå veksle mellom tider, veksle mellom synsvinkler, og noen ganger så er situasjonen så pinlig at det er veldig deilig å skrive han, at det ikke er meg. Andre ganger så må jeg inn i jeg-formen. Så det er en intuitiv beslutning stort sett. Ja. Jeg tenkte jeg skulle være innom så vidt hvert tiår, ikke så mye, for at jeg kunne jo snakke en time om hver bok minst, men det kan oss jo ikke. Men likevel, innimellom generelle problemstillinger, også litt om tiåret. Og la oss starte da med 60-tallet, som første boka handler om. Da er Ketil fra cirka 8 til cirka 18, kan man si. Han er en tjukk steinerskoleelev. Svært, ja. Som droppet ut fra skolen allerede før tiåret er omme, tror jeg. Veldig tidlig. Ja, jeg gikk 3 måneder på videregående. Ja, og det var det. Det var med støtte fra rektor at jeg sluttet, altså. Ja. Det er sjelden. Ingeborg Kindheim på musikklinjen sa bare dra din vei, du sa hun. Ja. Jeg vet ikke om hun var kjempeglad for å bli kvitt meg, eller hun så at jeg begynte på en pianistkarriere. Ja, og det var kanskje det, for du debuterer. Man kan jo si at, at den som droppet ut fra skolen blir en taper, men du gikk jo da en helt annen karriereverk, for plutselig så var du konsertpianist, og du begynte å vinne konkurranser. Allerede på 60-tallet. Hvis du skal si noe om stemning av 60-tallet, for du skriver jo da parallelt om det som skjer i det store samfunnet rundt det, 8-80-åringen, 8-18-åringen opplever de og de tingene. Hvis du skal bare, ikke alt for langt, men litt, si litt om hva du føler i ettertid, hva 60-tallet? Det var både utrolig truende og en fantastisk oppvåkning, ikke minst til det kulturelle, og det har faktisk også med Lillehammer å gjøre, det skal jeg komme tilbake til. Kuba-krisen var helt skjellsettende, for da var vi så unge, og det å kunne se at foreldrene faktisk var helt askegrå i fjeset og sa at på lørdag så kan verden gå under, så kan vi ha en utrolig atomkrig. Det etset seg inn hos oss alle, og på skolen så var det forberedelser til å gå i bomberom, mange her husker det sikkert. Så det var på en måte å få frarøve tryggheten i barndommen, og skjønte at dette er jo faktisk mulig, at det blir alvor. Så går det halvannet år, og så er det drapet på Kennedy, president Kennedy, som også gjør veldig inntrykk. Jeg var jo da i en gjeng med en kjempeveslevoksen, fenomenal fyr som het Mats, som dessverre er død nå, men han belærte meg om verden vi stod og diskuterte, og vi holdt med Sovjet veldig, begge to, jeg særlig, fordi Khrusjtsjov lignet som på onkel Birger, og
Og så var, han, det synes jeg, liksom en politiker som tar opp skoen og slår den i bordet på FN, det jo sånt et barn vil ha. Ja, ja, ja. Og jeg holdt med Nixon også fordi han svettet så veldig, akkurat som far, hadde krøllete hår. Så jeg har alltid holdt med taperne, egentlig. Aldri. Men så kom jo da oppvåkningen, det kulturelt, og det var musikken, og det var litteraturen, og jeg husker allerede som 14-åring var jeg på Nansen-skolen, fordi mor og far kjente Halvard Grude Forfang. Jeg glemmer jo aldri Forfang med pipen, og vi kjente Kari Grimnes, som var litt eldre enn meg. Og jeg bodde der, jeg var smellfeit, ikke sant? Og så fikk jeg en slankekur, det var salig Ben Tallaug oppe i Bankgaten 20, og Håkon Tallaug, som jo var litterær agent for Tarjei Vesaas. Dette var jo sånne reservemamma og pappa for meg. Og hun hadde plukket sopp opp i fjellene der, og jeg gikk på den hardeste karbo-dietten som noensinne. Jeg gikk ned 56 kilo på 5 måneder. Jeg, gjør det ikke, sier jeg altså. Men jeg raste jo av meg og ble som et spøkel. Jeg hadde jo sånne svære konserter på Maihaus-salen og spilte av personalet av Beethoven og sånn. Og jeg orket ikke gå opp fra Nansen-skolen opp bakkene til salen. Jeg tok drosje hver gang, for jeg var så ufattelig utmagret. Altså, hadde ikke krefter. Så det var veldig tosidig. Det var også jubelen ved å oppdage musikken, oppdage litteraturen. Men vennene, jeg var jo ganske alene, for jeg satt og spilte for det meste. Ja, og du hadde jo han Mats da, og du hadde forståing for Sovjet, som du sier, og den har vel følgt deg hele tiden. Du har alltid tenkt at, ja, men Sovjet og Russland, altså ja. Sovjet har også en side. Jeg kommer tilbake til det. Ja, ja, ja. På en måte, det som skjer nå når jeg nærmer meg slutten, for jeg har begynt på siste bind, det jo på en måte også å diskutere hva har vi nordmenn klart å gjøre med et av våre viktigste naboland, Russland. Og der jeg jo... Da vi jo tilbake til Tore Hund, ikke sant? Og hvem angrep hvem? Det var Norge som angrep Russland den gangen for veldig lenge siden. Og den kulturelle delen av det, som jeg savner, jeg går i konserthus og hører Petrenko fremføre Prokofievs 5. symfoni samme dag som det NATO-øvelse og hele Trondheim, hvor de skåler med champagne og ser alle jagerflyene komme. Det sånne groteske forskjeller. Og det som jeg også ser jo militarismen, som var så utrolig sterk i opprustningen på 60-tallet. Og så kan man spørre seg, hvor vi nå, 50 år etter? Jeg hadde jo til og med Stoltenberg da som elev i musikk på Steiner. Stakkars fyr. Jeg husker jeg spilte Skjebnesymfonien for ham, og den likte han veldig godt. Og nå han altså blitt NATO-sjef. Så livet, det nesten som en Kurt Vonnegut-roman, synes jeg. Ja. Men da skal vi litt tilbake. Du var lærer på Steiner-skolen da. Der, 60-70, ja. Ja, ja der... på der Stoltenberg kom inn som elev, men så skal gå til det som elev. For to svært viktige personer som kommer inn i livet ditt på et av 10 året, preget det i mange år. Og det jo Dan Lindholm, ja. La oss si Steinerskoleprofeten, eller hva jeg skal kalle den. Han var en stor person der. Og Amalie Kristi, som han var gift med, og som ble de pianolærerinne i klassisk musikk. Og som kanskje hadde tenkt seg at denne Bjørnstad-gutten, han skulle gå litt mer i deres veg. Og da ble de så viktige for det hele livet. Du blir jo aldri kvitt dem. Nei, og det så rart å være her oppe da, fordi han var jo... Dan var jo datter av Ingeborg Møller, ikke sant? Og Amalie var jo fra gården nede ved Hamar, ved sine berømte krigshelter, brødrene. Og hun lærte meg jo på en måte, jeg var så frustrert av musikken, fordi jeg, første pianolæreren min ville at jeg skulle spille atonal musikk, for at det var i tiden jeg skulle øve på Fartein Valen og Finn Mortensen, og jeg fant ikke noe glede i det. Det var litt for tidlig, jeg spilte jo masse av det etterpå. Men så fikk jeg Amalie som bare sa, slapp av gutten min, vil du ha en kopp te? Og så jeg lurte på hvorfor skulle vi ikke snart begynne å øve, og skal jeg ikke sitte der og få stress i ryggen og sånn? Og det gjorde hun ikke, det ble en samtale. Og i tilfelle Dan Lindholm, så var det jo at han så sikkert at jeg hadde en enorm glede av den pedagogikken som Steiner-skolen tilbyr til menneskene. Og etter hvert som jeg ble eldre og han så hva jeg holdt på med, så ønsket nok han at jeg skulle bli antroposof og dra ned til Goetheanum og utdanne meg der. Og det handler jo alle disse bøkene en del om, hvilke autoriteter i våre liv er det vi kan stole på? Hvem er det som forteller oss noe som frigjørende for oss, som hjelper oss til å ta våre valg, og hvem er det som stanser oss? Og det vet vi jo ikke når vi tenåringer, vi for unge til å skjønne det.
Og jeg synes det en veldig interessant problemstilling, nesten i alle aldre. Mm. Og han følger jo, du slipper ikke han, til og med den siste boka, ja. Altså ikke den siste, men den, som, ja. Den nyeste, så han der, fordi du, da tar du et oppgjør, men etter at den død, og likevel så føler du at den død, kikker over skuldra di på en måte. Ja, altså vi hadde jo en... Et fravær, det så rart når du føler du sviker noen, for dette var jo mennesker som ville deg vel, og jeg følte jeg svek dem, og syndedyren var jo Ole Paus, og gudskjelov at Ole kom inn i livet mitt, fordi han ble min beste venn og en veiviser til en frihet som jeg ikke trodde fantes, og jeg var sånn fullstendig copycat, altså jeg bare gjorde alt og etterlignet måten han snakket på, og var man rundt på viseturnéer og sånn. Og da kom jeg inn i et miljø, det var sterke folk det også, for der satt jo plutselig Jens Bjørnebo, som var svært antroposofisk på sin måte. Men så hadde du Harald Sverdrup, og du hadde Rolf Jacobsen, du hadde til og med Haldis Moren Vesås, som jeg da fikk være på turné med mange ganger. Og hele den jazzmusikk-delen av det som holdt til på Klubb 7, hvor... Og det skjedde noe med jazzen akkurat samtidig i 69, kom Miles Davis med In a Silent Way, og Keith Jarrett begynte å spille helt fritt på klassiske akkorder. Det var dramatiske ting som jeg kunne følge, som gjorde at jeg da forlot sikkert Amalie og Dan etterhvert. Mm. Ja, og så hadde du tydeligvis et oppgjør med Dan. Ja, fordi han, jeg skrev noe om Alf Larsen, som jo jeg beundrer veldig som dikter. Det er jo den samme problematikken som med Hamsun. Hva gjør man med, med semitismen og... alt det som kommet frem nå. Han er jødehater. Ja, det er kommet frem. Ja. Men så er det jo veldig mange, Jan-Erik Vold sa jo også det i den debatten nå, at han er jo en stor lyriker, og jeg har tonsatt ham. Men han hadde jo i et essay en gang skrevet, ramset opp hvem som var de store dødsdikterne i verden, og da tok han med seg selv, og det synes jeg var så utrolig dumt. Hvis man skal ramse opp, her er de store pianister i verden, det er Keith Jarrett, Chick Corea, Ketil Bjørnstad. Altså, det blir jo helt lattelig. Man gjør jo ikke sånt. Og det sa jo jeg da i Aftenposten i en bokanmeldelse, tror jeg, og så fikk jeg en ørefikk da fra Dan, som virkelig, hvem tror han der at han er, og lot som han ikke kjente meg, og det var så sårende. Så det prøver jeg å skrive om, så skriver jeg et essay da i denne boken til Cato Schjøtz og Petter Normann Våge, om forholdet til antroposofi og når det kan skjære seg, for det kan det jo i alle miljøer. Men jeg er jo en stor forsvarer av Steinerskolen, bare så det er sagt. Ja da, det, du har jo en dotter på, har hatt det, i hvert fall på Steinerskolen. Mm. Ja, svik som du er inne på her, det du kommer tilbake flere ganger i bøkene dine. Du føler at du har, det er jo flere som har gjort det i livet, for å si det slik, men du er stadig tilbake til at du har jo sviktet, du har jo sveket personer. Mm. Er det slik at det har plaget deg mye, eller er det noe du synes du må skrive om for å si at du er klar over det? Da det skjedde, som vel var på 80-tallet, og som tilhører veldig privatlivet, så jeg klarer ikke i den boken å gå helt inn i materien. Jeg tror at folk vil skjønne det. Ja, du gjorde det. Ja. Ja, det er bra. Nei, så er det vel det... som kommer klarere frem for meg nå, er jo at den som sviker ofte er ekstremt selvrettferdig. Mm. La oss ta, altså, i enhver situasjon som handler om for eksempel utroskap, så definerer jo veldig mange, altså lager et skjold mot seg selv for å slippe å ta inn over seg hva man faktisk gjør mot et annet menneske som er helt forsvarsløst og ikke vet hva som skjer. Og den problematikken er såpass dyp moralsk at jeg blir ikke ferdig med den, og den kan man trekke inn i ganske mange andre ting i livet. Men 80-tallet er jo absolutt bunnpunktet for meg, og da løy jeg så mye for meg selv, og jeg har sett så mange av mine nære venner også som har løyet så mye for seg selv og andre, og til og med nå i forfatterverdenen er det jo mange som dyrker løgnen, og det reagerer jeg alltid på. Altså, når man sier at det er viktig å lyve, det er viktig å lyve, så tenker jeg, hvorfor i all verden er det det? Så det er en ting jeg grubler kontinuerlig på i denne teksten. Da. Mm, mm. Er det mye selvransaking, føler du, at du driver nå i et
tar oppgjør med livet ditt, skulle jeg si. Ja, det en del av pakten, vil jeg si. Altså, ja. Fordi at du kan ikke gjøre så, tenke på den utrolige titlen til Petter Wessel Zapffe, hans selvbiografi, Hvordan jeg ble så flink. Det en fantastisk titel. Og jeg, altså, alle som skal liksom bare, så gjorde jeg det, og så gjorde jeg det, og så var det sånn og sånn. Det viktigste jo å skrape vekk fernisse, og så se alt du kommer til kort med, og så prøve å dele det uten å gnåle for mye. Men jeg merker at det har en pris. Jeg merker at disse årene jeg holder på med sånn, gjør at jeg sover dårligere om natten og har mye mer mestringsdrømmer. Jeg når aldri toget, liksom, jeg finner aldri riktig spor. Og det, jeg alltid etter meg selv i en eller annen i mye større grad enn jeg var før, så jeg tror etter hvert at det helsefarlig. Så jeg ser med lengsel mot egentlig å komme til et sluttpunkt også. Ja, ja. Det tiåret her er det siste du skal skrive om, for det vel til og med 2019, den boka, siste boka. Ja, ja, det har stått feil i programmet her, fordi at det jo 6 bøker det ment som, da. Vi får se om man overlever hjerneslaget. Altså, hvis man blir syk, så blir man syk, og det en sånn nær døden opplevelse. Men nå det i hvert fall bind 5 levert til forlaget, ikke sant? Ja, ja. Så det nærmer seg. Det nærmer seg. Person Ketil, det jo det, og hva liksom framstiller du selv? Skal prøve å tenke litt slik. Du framstiller flere bøker som den hyggelige. Ja, kanskje litt slesk. Smiskan, ja, litt slesk. Ja. Mm. Litt tilpasset omstendighetene. Ja. Så liksom du smyger det liksom med noe, du skal være den vel som alle liker på en måte. En hyggelig drittsekk, ja. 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 Og så samtidig så en annen side ved det, slik jeg får inntrykk av, at du den engstelige. Og du så engstelig for så mye. Ja, det har jeg fra moren min, vet du. Ja. Ekstremt engstelig. Altså, jeg ser jo problemstillingen hele tiden. Altså. Jeg så det i går, jeg skulle komme opp her, ikke sant, med toget. Ja. Går det presist? Hvis ikke, så kommer ikke jeg. Men det er en dyp usikkerhet et sted. Det har jeg tenkt på, det er vel i grunn av noe av det jeg snakket om i 80-tallet også, i forbindelse med den der berømmelige kritikersekvensen, det der hageselskapet, at en forfatter bør jo ikke være veldig selvsikker. Altså, enhver kunstner bør ha veldig mye tvil i seg. Enhver musiker og maler, alle de jeg kjenner i hvert fall, jeg kan ta utenom min egen yrkesgruppe, malere for eksempel, de største malerne jeg vet om, som Leonard Rickard, som en nær venn, har ekstremt mye tvil, og diskuterer den tvilen både i bildene og blant sine venner. Ja, musikere, jeg kan gå tilbake til dem, se på klassiske musikere. Og etter en konsert, hvordan var egentlig det vi gjorde nå? Var dette holdt det? Holdt det ikke? Og så husker man feilene hele tiden. Man vet nøyaktig at man spilte SIS i stedet for C akkurat 53 minutter ute i konserten, og det ærger man seg over og mister nattesøvnen. Ja, slik er det. Men du altså den hyggelige og engstelige. Ja, jeg prøver å skildre en person som er jo ikke utspekulert i den forstand, men og jeg lar meg jo lett begeistre. Sånn senest i dag ved frokosten, så måtte jeg gå bort til Moland, regissøren, og si at Sekondløytnanten og Kjærlighetens kjøter var blant de beste filmene jeg hadde sett. Jeg hadde ikke sett Ut og stjele hester ennå. Men det ligger jo i meg, og det har jeg fra far, tror jeg. Og av og til kan det virke veldig dumt. Sånn litt sånn dum velvilje, hvor man går bort til fremmede mennesker. Og samtidig merker jeg at jeg blir veldig glad, for nå får jeg en del folk som stanser på gaten og har lest disse tingene, og da kjenner jeg på det med en enorm takknemlighet. Og så skjønner jeg at det jo veldig viktig, men du må bare passe på å ha en ekthet i å gjøre det, at det ikke blir floskler, at det bare blir dumt. Ja. Det er jo ingen som ikke blir glad for skryt, så det jo bedre å skryte en gang for mye enn en gang for lite. Du, jeg skrøt jo Aksel Jensen, og han skjelte meg ut. Oh, ja. Ja, fordi det skriver jeg om i 90-tallet. Ja. Jeg møtte ham endelig, min store helt, ikke sant? Og så sa jeg at jeg elsket Joachim, sa jeg. Ja. Den drittboken, sa han. Ja. Du må ikke nevne den en gang. Jeg kastet den rett i søppelbøtta. Hvem du for en gjøk? Ja. Men det jo alltid et utvalg, og det ting som du held tilbake for oss om deg selv? Det må det vel være, uten at jeg bevisst på det. Altså, jeg prøver jo å gå gjennom hvert enkelt år med et oppriktig ønske om
en dialog med menneskene som leser dette her, og da må du også tenke, hva interessant, og hva ikke interessant, og det jo ikke alltid man vet det på forhånd, så plutselig så kommer redaktøren og sier, denne episoden bør du jo utbygge litt, mm. og så har jeg, åja, dette kanskje noe som jeg bør gjøre, og da trenger man den hjelpen. Og så det et par ting i privatlivet som jeg selvfølgelig har måttet dempe. Jeg hadde jo en diskusjon med den personen som jeg kaller den andre i, her, som jeg levde sammen med i 16 år, om det gikk an å bringe henne inn i boken i det hele tatt. Og så sa hun generøst at bare du ikke navngir meg, så kan du i grunn gjøre hva du vil. Og det betydde jo veldig mye for meg, men da får du et ansvar også. Ja. Så det jo ganske viktig, og jeg vet jo, man vet jo aldri, liksom, har du gått over den grensen nå eller ikke. Går ut fra, altså med den produktion du har, og du jo i bøken, det jo klart du skriver ikke om hver dag, så du får jo et inntrykk av at du på turnéer hele tiden, du skriver bøker hele tiden, du har oppdrag hele tiden, du hele verden hele tiden. Og jeg tenker på, med alt det du har produsert, så tenker jeg at du må jo være veldig ambisiøs, og så skriver du det, mangelen på ambisjoner hadde drevet han gjennom livet. Jeg trodde det var ambisjoner som drev det gjennom livet, Nei, men det mangler på det. Ja, det altså egentlig, det kanskje derfor man gjør så mye, ja. at det ene tar det andre. Jeg tror nok det musikkdelen av meg særlig, som hvis man har fått anledning til å jobbe med så svære personligheter som både Ole Paus og Terje Rypdal, for eksempel. Terje virkelig en bauta i mitt liv, og jeg har reist verden rundt med ham og sett, han har en enorm skaperkraft. En ufattelig begavelse, skrevet 7 symfonier nå, tror jeg, kanskje 8 til og med. Veldig få av dem oppført, sånn skandaløst nok, og jo en verdensstjerne på gitar. Og der blir jo sånn, managementet kommer og sier, ja, vil du spille i Korea neste høst? Og så, oi, må jeg det liksom? Og så tenker jeg kan jo ikke si nei til det, og så blir det jo høydepunkter. Men jeg henger alltid etter meg selv i tingene, når jeg blir spurt om, altså alle bøkene fra Oda til den siste om Bendik Riis, biografisk er jo bøker som jeg selv ikke hadde tenkt å skrive. Oppdrag. Ja. Så oppdrag, ja. Så da skjønner jeg at du tenker som så at andre er med og bærer det fram. Men vet du, at som musiker så er man vant til å jobbe, og jeg har bodd på 16 år på en øy hvor det ikke var kaféer, annet enn sånn de 17. mai og Hummerfesten. Og du kunne ikke gå noe sted, og det var bygdekino en gang i måneden, ikke sant, hvor det kommer svært kamera. Så det var ikke så mye annet å gjøre enn å jobbe. Altså, du kunne gå deg en tur og fiske, og det var veldig fint liv. Altså, Sandøya utenfor Tvedestrand var veldig viktig for meg, men da fikk jeg vel kanskje også en arbeidsdisciplin som jeg muligens ikke hadde hatt i nærheten av steder som Klubbsjø og Litteraturhuset. Nemlig. Som 10-år så skal jeg nå si litt om 70-tallet, eller også si litt om 70-tallet. Da Ketil cirka 19 til cirka 29. Det 10 år for frigjering for mange i den alderen. Det politisk 10 år, og du gjør et valg som gjelder musikken. Om hva du skal satse at du nærmer deg jassen, eller går over der, og du debuterer med diktsamling. Det turnéer, suksess, og også dametekke. Ja, det har jeg aldri... Altså du har ikke skrivet om det, men du forteller om... Nei, jeg håper ikke jeg oppfatter at... Ja, det kan være at du ser det, men... Ja. Det er akkurat som livet ditt eksploderer på mange måter. Men hvis du skal si litt om det 10-året også, da? Ja, det var et fantastisk 10-år, og det var jo... Men det var også veldig todelt, for at på den ene siden var det alt som skjedde med turnéliv, og da var det jo at jeg kunne fortsette å komme opp her, for at det var jo Rikskonsertene som hadde samarbeid med Musikkens Venner og alt dette noble. Det var en videreføring. I begynnelsen så var det fortsatt... Jeg var så heldig å være på kammermusikkursene på Nansenskolen, hvor det var disse strykekvartettene, danske kvartett og før det Leeds-kvartetten. Mm. Og jeg lærte jo alle Mozarts strykekvartetter å kjenne alt dette. Og reiste rundt i hele verden og var med. Det fikk jo meg til å se EU-problematikken fra flere sider. Hadde jeg bare bodd på Frogner, så ville jeg helt sikkert stemt ja. Men jeg reiste jo rundt, og jeg var og så jo hvordan den EU-kampen var på kysten, oppover her. Det var ekstremt interessant, og Nord-Norge, for eksempel. Og så flyttet jeg jo selv da ut til denne øya på Sørlandet, som var veldig avsides. Så jeg husker det som en strikk på mange måter, men også en tid hvor man lærte veldig mye det å begynne å skrive og få. Jeg hadde jo de
tunge forlagsredaktørene, Aschehoug hadde jo Harald Vindalen da, som jo hadde vært innom Sandemose for eksempel, som folk man ikke spøkte med. Så det slår meg hver gang du gir ut en bok, så er du oppe til eksamen på sett og vis, og du får alltid noen som påpeker hvor dårlig du er med språk og sånn, og prøver å forbedre deg. Det vet du alt om også. Og da, det lærte jeg. Altså på en eller annen måte så ønsket jeg å være læregutten også. I den, jeg følte meg ikke som et helt voksent menneske, tilregnelig menneske. Ikke enda da, nei. Men det var ikke på sånn måten farer som trua som 60-tallet med kald krig? Altså, nei, men det var, krigen var jo der. Det som jeg husker, som jeg skriver om akkurat nå faktisk, er jo hvordan disse Orion-flyene alltid kom veldig lavt over Sandøya tidlig på morgenen. Veldig svagt også, veldig sånn langsom fart og bare sånn lavt over. Det var den type trusler. Jeg hadde jo veldig mye med Leonard Rickert å gjøre da, og han har jo disse krigsbildene sine, brakkebildene, ting som er gått i stykker, militære installasjoner, alt sånt. Jeg har vel aldri opplevd verden som trygg. Jeg har aldri trodd på den tryggheten. Du er jo tross alt engstelig. Veldig. Ja, ja. Tenk på det, ja. Litt mer om skrivingen og arbeidsmetoden. Du har vært inne på deg selv. Altså, du skulle jo tro at du hadde skrivet tjukke dagbøker gjennom hele livet når du kan huske så mye. Men det sier du at du ikke har, men du har avtalebøker slik at du har noe punkt som du har å gå ut ifra. Men likevel, du må jo huske veldig godt. Du har jo samtaler som du selvsagt rekonstruerer på din måte, ja. men hvordan får du det til å huske alt dette der for 50 år? Men du kan si at noe av teknikken, hvis jeg skal prøve å forklare den, er jo at jeg har et minne, konkret minne, for eksempel Finn Alnes, som jeg jo også forbinder med denne byen veldig mye, og møtte ofte her oppe. Han gikk på Studenterlund, jeg husker jeg var ute på andre siden av veien, akkurat ved det som da var Norsk Musikkforlag, og så skriker han til meg, du må velge, Ketil, du må velge, mens han er på vei oppover til teaterkaféen sikkert, eller noe sånt, og så tenker jeg, han var jo en venn på en måte, og så tenker jeg, du verden, ja, det er litt av et utsagn sånn, midt på formiddagen på Karl Johan, og skriker, og så tenkte jeg, må jeg det da? Og han var jo selv barnebarn, var han ikke det, av Eivind Alnes, den store komponisten som jeg, med de hundrede fioliner og julemotetten og alt dette her, og fantastisk symfoniker. Så jeg tenkte, det er for sent for meg å velge nå. Da var jeg vel blitt, da var jeg blitt 22 år. Og jeg tenkte, nå har jeg så mye musiker, og jeg er forfatter. Føler jeg kan ikke velge. Jeg får bare ta sjansen. Så han mente at du måtte velge mellom musikk og litteratur. Ja. Men så er det teknikken da. Så husker jeg den scenen, og så begynner jeg å tenke, ja, hvordan var disse samtalene? Og så var det den gangen her oppe, ja, hvor vi satt, og han, kirurgen med de afghanske myndene, og hva snakket vi om da? Jo, da snakket vi om det og det og det. Og så tenkte jeg, da kan jeg også fortelle hvem han var, hvordan han klarte å slå ut, og brekke nesen på Georg Johansen under diktopplesning av haiku-dikt i Oslo. Så den ene historien etter den andre, og også da steder hvor jeg selv ikke har vært, kan jeg da bruke, for at de er på en måte allment kjente anekdoter, og da later jeg ikke som jeg er der. Neida. Og da bygger jeg ham ut, kan du si. Jeg maler med pensel, prøver å bygge ut Finn Alnes slik at han blir også et portrett, et kjærlighetsportrett. For veldig mye er kjærlighetserklæringer til folk jeg beundrer. Men så, og det er da det som har med livet ditt å gjøre, men så er det med samtid, altså verden, det politiske, der må du jo, det går jo ikke an å hukse når vart slepte den bomba, skulle jeg si, og når startet den krigen. Så der må du jo gå tilbake og drive research, og da tenker jeg, det er mye research, altså. Ja, og du har tid til å aldri researche, og samtidig skrive disse bøkene, du må jo jobbe. Da, ja, det er det slitsomme, faktisk. Ja. Men jeg hadde jo ikke klart å skrive dette hvis ikke vi hadde World Wide Web, ja. For da hadde jeg måttet gå til bare papirkilder, jeg måtte gå til museene, og det har jeg gjort veldig mye, i forbindelse med Oda for eksempel, og Munch-boken, sittet på handskriftsamlingen og sett der, nå kan du finne alle Munch-brevene bare ved å trykke på et par knapper. Så det, men jeg har en veldig sånn rar hukommelse på altså verdensbegivenheten. Jeg husker veldig godt da Sovjet gikk inn i Afghanistan julen 1979, for jeg husker akkurat hvor jeg var også da den nyheten kom. Og på samme måte da kom tilbake til Iran. Akkurat den greia har jeg billedlig
Og den starter jo da researchen videre. Mm. Og så kan jeg tro at du jobber hele tiden, men jeg vil bare legge til at du har jammen tid til å drikke en god del vin. Ja, du sjokkert over det? Nei, jeg ikke sjokkert. Men jeg legger merke til det, at det har du i hvert fall tid til. Jeg har ikke samme behov som Vigdis gjort til å proklamere, da, så jeg må ikke alltid stå der med glasset. Nei, nei, nei. Men det en fest at hun gjør det da. Ja. Så det, hun jo på en måte et skjold for oss alle. Men jeg jo ikke sånn at jeg har veldig behov for den, å ta den helt ut, men jeg veldig glad i vin. Så, ja. Og det ble jo ikke mindre glad i det av å bo i Paris noen år på 90-tallet. Nei, så, ja. Det har vært en del av det. Da skal jeg si litt om 80-tallet. Og du har sagt i intervju at 80-tallet for det på mange måter var et vondt og mørkt 10 år. Ja. Og det kanskje fordi at du, ja, du kan jo forklare det selv. Ja, for det første så var det det som skjedde da personlig, at jeg følte at jeg ikke var på at jeg var ikke helt på plass. Samtidig fantastiske ting som skjedde. Jeg hadde jo blant annet dette samarbeidet med Bentheim Bårdsson om musicalen Illandet i Bergen, og møtte disse teaterfolkene, Kjetil Bang Hansen, Tom Remlov. Altså det var en energi der som var helt lamslående. Og så var jo Reagans 10 år. Jeg husker også det, at, hvor jeg var da han ble valgt, for det var jo, da var jeg på Geilo på Dr. Holmes Hotel og hadde spilt for tre mennesker, husker jeg. Altså den type ting. Og jeg husker, og samtidig er det nedbyggingen av Sovjet, Gorbachev som kommer, og det miraklet som skjer da med Berlinmurens fall i 89. Så det er jo ikke bare mørkt, det er veldig spennende, men jeg har et eller annet sted i meg, så husker jeg kvelder og netter mer enn jeg husker dager. Mm-hmm. Det var jo jappetid også, og den var jo ikke, jappetid var jo ikke noe som 70-tallsfolk har... Den var jo helt ufattelig. Ja. Og den kan du ble japp du også litt? Ja, så jeg hadde jo Ole som, jeg skylder veldig på Ole, ja. men han lar meg gjøre det, han har sagt at jeg kan få lov til å gjøre det. Men han hadde jo en hang til dyre klær, vet du. Så det var en butikk, ikke hva het den for noe, som lå tvers over teaterkaféen, og der hadde de sånn Yves Saint Laurent jakker og sånn. Jeg avbildet meg det på baksiden av Bingo, som den gangen, altså tenkte dere 1981, kostet 7500 kroner. Altså det var jo ikke noe for et forfatterlønn. Ikke sant? Så da hadde jeg brukt penger på, jeg hadde fått på å spille på Kalvia-festivalen eller noe sånt. Men det er ikke meg i det hele tatt, altså. Jeg er beskjeden når det gjelder klesutgifter. Men Ole Paus drog det inn altså, i synden. Ja, men det var jo morsomt også. Men han var jo ikke sånn noble dancer, han var jo ikke sånn dum. Jeg har jo en venn som heter Erling Neby, som jeg skriver en del om, kunstsamler og... Han som ble millionær på Tivoli-radioen, og han sier jo dette, at det må ikke være dumt dyrt. Det må ikke være dumt dyrt. Og det kan jeg være enig i. Men jeg husker da det ble døgnåpen sjakk-matt, ikke sant? Og de serverte kirsch, og det kom litt sånn dyrere franske viner. Det var Saint-Verin og sånne ting som ikke vi hadde hørt om før. Det var, før i vår tid så var det Lyutommer og Fetiaska, ikke sant? Det var sånn ungarske, rumenske, halvsøte hvitviner. Og så var det Egri Bicaver og Prokopak, den der Balkan-vinen. Men... Nå skal jeg over til noe annet, fordi at du skriver jo om hendinger hendinger for det, og i verden og samfunnet. Men du kommenterer også. Det er ikke bare at du skriver om hendinger, men du kommenterer, for du har jo meninger. Mm. Og dem skjuler du ikke. Nei, og innimellom er du veldig tydelig på meningene dine. Og veldig engasjert innimellom. Har du skrivet av det mye frustrasjon? Ja, det merker jeg. Men den frustrasjonen er der jo enda, så det er jo på en måte ikke... Ikke så lett, og det ligger jo veldig opp mot den militære opprestningen jeg ser. Og hva som foregår nå i, hva som har foregått i verden, det er jo det vanskeligste med det bindet som kommer nå. At USA går først inn i Afghanistan, og så går inn i Irak. Og så, altså terroraksjonen, hva den gjorde med verden i New York, 11. september, de tingene. De ligger jo der som et bakteppe for alle de handlingene og den retorikken som er nå politisk. Og kanskje fordi jeg selv da ble far sent i livet, ved at vi fikk F, som hun kalles nå, i 2003,
så har de perspektivene blitt større og mer alvorlige for meg. F da altså adoptivdatter ja. Som kom fra Kina. Mm. Men du skriver, det masse meninger, og jeg tenker at det jo ikke alle som enige med det. Nei, det ikke. Du ikke redd og upopulær, at liksom skyfra det og nei? Jo, altså det jo et valg, fordi at ja. Det klart at det ikke alle som like skeptiske til NATO som jeg Og den sjansen må jeg, ville jo blitt helt utydelig hvis, hvis det jeg ikke mente, mener jeg. Jeg vet ikke om noen husker det var en sånn utrolig figur som Powell Drammen hadde gjennom sine gamle revyer. En fyr som het Sune Petting. Og han, han fikk med seg en dame på kino, og han var alltid så redd for å mene noe. Så når filmen var, og det visste denne damen. Han laget en sketsj av det, så når de var ferdig med filmen, så sa han med en gang, ja, hva mener du, hvordan synes du den var? Og så sier hun, nei, nå må du fortelle, hva mener du om den filmen da? Og så klarer han ikke å si noen ting. Nei, nei, ikke sant? Og den type forfatter vil jeg ikke være. Og jeg står jo plantet på venstre siden. Det ikke noen hemmelighet at jeg mest har stemt SV opp gjennom tidene. Og jeg tror det ville være veldig dumt å ikke flagge det. Ja. Samtidig som jeg jo har jo så mange ting som knytter meg til altså venner på høyre siden også, så det ikke så lett å, jeg håper ikke det så svart-hvitt som det kanskje virker, men jeg vet hvilke avsnitt du særlig tenker på. Nei, for meg, jeg gleder meg over å lese slike ting da, fordi at jeg så enig, men det jo klart det var tenkt på dem som ikke var det. Ja, men der kommer også det skjønnlitterære inn, for det litt viktig at det en skjønnlitterær tanke hele veien, og det språklige. Og det jo den ene gangen hvor jeg husker AKP-tiden som helt forferdelig. Og jeg husker hvor mange mennesker som jeg beundret som ble AKP-ere, og samtidig ønsket jeg ikke å bli det selv. Og jeg ble forsøkt, at det mange vennskap som gikk i stykker. Og så var det etter det en eller annen gang, og jeg tror det var i forbindelse med et eller annet, jeg husker ikke hva det var, men da stemte jeg RV. Og så ble jeg spurt av Ivar Dyrhaug, det skriver jeg om i 80-tallet, ja, hva stemmer du ved valget? For det var sånn portrettprogram med meg, så klarte jeg ikke å svare på det. For jeg tenkte, faderen, da tror alle at jeg AKP-er, og det orker jeg ikke. Akkurat sånn som klima nå. Men da følte jeg meg så utrolig feig også. Og det har jeg alltid tenkt på, liksom, hvor feig skal man bli? Man må kunne si sånne ting. Så er det jo det at når du har ordet, det du som er taler, og ingen kan snakke imot det, så kan du også være fristende å ta ut hevn over dem som har trakket på det. Og jeg skal være helt kort, for debatten som kom, var det etter 80- eller 90-tallet med Katrine Krøger og Espen Søby. Ja. Da er det slik at... Nei, Søby er nå. Ja, han er nå. Ja. Katrine Krøger, kritiker, som slakta folk som å finne for godt. Han har jo nettopp fått kritikerprisen, så det sto i dag og tid for tre uker siden at hun likte best å slakte, sa hun faktisk. Ja, nettopp. Og da tar du rett og slett et oppgjør med henne i den boka, vil jeg si. Ja. Der henger henne veldig ut, altså. Du henger henne veldig ut. Veldig ufint, veldig slemt. Ja, da er du litt ondskapsfull også. Ja, veldig, og jeg bruker akkurat samme midler som henne. Ja. Så jeg gjorde jo det en slags rus, altså. Ja. Det er noe av det morsomste jeg har skrevet. Og jeg viste det til venner også. Ja. Og det jo ment som en lattelig sekvens. Jeg begynner å drikke litt for mye på hagefesten, og så ser jeg plutselig de verste kritikerne mine. Alle sammen står rundt der. Så jeg får sånn fullstendig paranoia, ikke sant? Så det det jeg prøver å skrive om. Og så kommer hun rett bort til meg. Og hun har jo sagt de verste ting om meg, så hilser hun ikke engang, bare tar plassen. Tenkte jeg, dette skal du få igjen, venn min. Ja. Så. Ja, og det er foro da, for å si det slik. Mm. Men jeg tror det en nyttig debatt. Altså, jeg tror det en veldig viktig debatt. Mm. Ja, jeg tror at vi skal ikke være redd for den. Vi skal ikke for mye. Men kritikerne er den eneste yrkesgruppen innenfor kulturlivet som i veldig liten grad blir etterprøvd. Alle vi andre får, teatersjefen må gå på grunn av det eller det og det. Kunstnere får dårlig kritikk, alt mulig sånn. En kritiker blir veldig sjelden motsagt, og man vet ikke alltid hvilken utdannelse de har, hvilke kriterier de har. Det ganske langt fra en kritiker, en tabloid som skriver kort og slemt, til en som bruker to sider i Klassekampen for å begrunne noe. Mm. Og nå nærmer oss slutten serie her, så må si litt grann da om 20-tallet, da det Bjørnstad fra 49 til 59, og da kommer det inn nytt alvor, som vi ikke kan gå alt for mye inn på, men det, du har jo den digitale verden, du tar terrorismen som virkelig slår til, du har rasismen, men så kommer altså også alvor i livet inn med sykdom og foreldre som blir syke, altså det der nå nærmer man ser liksom at livet også har en ende. Du ser at foreldrene dine, nå dør de ikke, men det er like før. Mm. Mm.
det er liksom den erfaringen mange av oss helt sikkert har gjort, at noen av våre kjære eldre plutselig begynner å falle. Det kommer den telefonen at far har falt. Og fra den første telefonen da det skjedde til det begynner å bli veldig alvor, følte jeg at det var forbausende kort, selv om det gikk mange år. Og på en måte var jo jeg da så selvopptatt i mitt eget liv, og hadde nok med mitt eget, egentlig hadde fått et barn, og ville være der. Og samtidig kom da omsorgen for de eldre mer og mer. Så du måtte liksom dra på Kiwi og handle mat for dem, samtidig som du måtte kjøpe bleier og dra hjem. Og akkurat den har jeg prøvd å skrive om litt i en roman som heter De udødelige. Så jeg klarer ikke å komme så mye inn på det her, men jeg ønsket å ta det opp her også da. Det er jo... Og det er vondt, det er veldig, veldig... Du føler seg så utilstrekkelig, og det å forlate sykehjemmet etter et besøk, og du orker nesten ikke å vri på rattet for å få bilen ut. Du er liksom helt tømt av både dårlig samvittighet, av avmakt, egentlig. Og så er du jo litt syk selv i boka, men det skal ikke komme inn på nå, skal heller ikke komme inn på forelskelsen din i Märtha Louise. Jo, altså den er jo litt av et sammentreff da. Det er jo helt utrolig. Jeg har en scene hvor jeg bare beiler til Märtha Louise. Jeg møter henne på dronningens 70-årsdag, hvor jeg spiller med Lill Lindfors. Det blir veldig rart. Ja. Akkurat nå, ja. Jeg tenkte litt på det. Men da skal jeg bare sitere noe du har sagt i et intervju med tyske Peter Henning. I grunnen har jeg skrevet noe som lenge har vært et mål, nemlig sagan om mitt eget liv. Nå siterer jeg. Med utgangspunkt i spørsmålstillingene, hvem var jeg, og hva var det som jeg i dag kaller livet mitt, speilet i disse årene med alle deres historisk-politiske hendelser og forviklinger. Og det siste spørsmålet til det er jo da, har du kommet nærmere svaret på hvem du er? Ja, egentlig, og det føler jeg, litteraturen er jo en gave, fordi enten du skriver selv eller leser, så er det jo en dialog med en undertekst, som jeg føler vi alle trenger, og for meg er litteraturen har jo alltid vært utrolig viktig, og romanformen kanskje den viktigste for meg, og jeg tror at bare det å sette en setning på papiret forplikter deg til en refleksjon som gjør noe med deg, så et eller annet sted håper jeg i hvert fall det, og jeg tror det også. Ja. Og da er det masse ting oss selvsagt ikke har fått snakke om, for det er jo da store bind, men det er jo så heldig at det kan folk lese selv. Det er jo det fineste med alt. Ja. Jeg er veldig rørt over at du har lest alt dette her, og takk for den hyggelige introduksjonen din også. Ja. Og jeg venter på det neste, men nå vet jeg etter et hardt år, fordi at jeg leser den som kommer i høst. Ja, tenkte jeg det. Før korrektur. Tusen takk til Ketil Bjørnstad, og til alle dere som var her i dag. Takk. Tusen takk selv. Tusen takk. Og så er det signering. Ja.